Eine Reichsmark für jedes Wort. Viel mehr verrückt. Da könnte ich mir wenigstens bessere Sachen leisten. Det ser ikke bra ut. Verdammte motor! Verdammte karre! Mann! Signal!
Må være her I nærheten. Solveig? Mamma? Hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Vi kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det Jeg og du, vi nødt til å stoppe det. Kom igjen, følg meg. Hva har skjedd? Skal du deg? Nei, vi bare våget ikke. Jeg for verdifull for ham. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Vi må finne noe viktig. Følg meg. Kom snart. Pass døra. Skynd deg! De her. Skynd deg! Det kommer flere. Vi må dra. Nei, vi må finne ut hvor de oppbevarer. Sabotera hele anlegget. Hvorfor det? Dette ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner fortsatt ikke. Vi må stoppe dem for å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Vi må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenpå. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua. Ah!
Kom igjen. Lastebilene. Nå med sjansen. Det er datteren min. Meine Tochter! Lastebilene. Ikke en dråpe. Forstår du?